kaster ikke opp her. Wilbur spawna. Hit han. Så jeg er på B som alle folk er, vil du gå? Ja, alle de som er ute etter oss. Ja, det er i hvert fall det. Fly. They're on to us! Åh, altså det der! Sorry, ass! Det der er bare helt sinnssykt slakt. Åh! Åh!